Ok, siste programmet her, Bård og Vegard. Et dikt om sesong 3, høydepunkt, nesten. Det begynte jo helt nede i bunnen. Og så jobbet vi oss opp ifra grunnen. Men toppen den var... han sa... Du har fått det Horner-syndromen. Få med deg Helkveld med Ylvis. Tirsdag 21.30 live på TV Norge. Det blir ikke dårligere enn det.